signal om at de kvinnelige velgerne, ja, de strømmer til Høyre. De strømmer fortsatt til Høyre, fra alle kanter av landet og fra mange partier. Det er ikke fordi vi har endret den politiske kursen, men tvert imot. Det er fordi det er tydelig på Høyres politikk. De kvinnelige velgerne, de ønsker seg mer høyrepolitikk. De ønsker seg mer kunnskap i skolen. De ønsker seg mer kvalitet i helsetilbudet og mer valgfrihet i hverdagen. De vil også ha mindre statlig overstyring, og selvfølgelig, som alle andre høyrevelgere, vil også kvinnene ha bedre veier. Dette er et historisk landsmøte. Høyre har blitt et kvinneparti. Vi har nådd en milepæl i Høyre. Og derfor så ønsker jeg Høyres kvinneforum å gratulere partiet, og gratulere deg. Vi har kjøpt en gave til deg, for at du skal bli minnet på hver eneste dag, at du selvfølgelig skal ta vare på alle de mannfolkene som vil stemme Høyre, så skal du også stå klar til å ta imot enda flere av de kvinnelige velgerne som nå strømmer til Høyre. For fortsetter vi sånn, så heter landets neste statsminister Erna Solberg. See you.